Tiden for replikkordskiftet omme, og Stortinget går tilbake til den ordinære talelisten, og det Torbjørn Røe Eriksen som har ordet. Representanten Eriksen har en taletid på inntil 10 minutter. Røe Eriksen. Isaksen. President Isaksen, jeg er ikke Erikssons yngre bror, eller sønn, hvis noen trodde det. Isaksen. President, først bare et par kommentarer om diskusjonen her om samarbeid. Det jo sånn at det er flertall i Stortinget for, det flertall i Stortinget for uansett. Så jeg helt sikker på at når det blir et borgerlig flertall ved valget neste gang, for det kommer det trolig til å bli, så det helt sikkert mulig å få gode tips fra dagens regjeringskonstellasjon på hvordan man legger bort tidligere standpunkter og kompromisser bort det man har vært for tidligere. Så bare en kommentar til representanten Eriksson, det at jeg kan både med hånden på hjertet og hånden uten hjerte, eller uten hånden på hjertet, si hånden uten hjerte. Uff, det det man kaller en freudiansk glipp. Si hva som den enkle logikken bak hvorfor det en nedtrappingsplan. Altså det skyldes jo to ting. Det ene jo at det skal være en forutsigbarhet, og at når en endring kommer for brått på, så gjør det vanskeligere for folk å tilpasse seg til den endringen. Den andre grunnen, som kanskje minst like viktig, det jo at etter hvert som årene går, så vil jo flere mennesker ha tjent opp pensjonsrettigheter andre steder. Og det betyr at det reelle fallet for mennesker vil være mye mindre, fordi at det vil bli kompensert med for eksempel opptjening i privat tjenestepensjon. Og så vil jeg si, president, at denne type brede forlik, det noe av det som gjør at den norske modellen fungerer. Det selvfølgelig ulemper bestandig med veldig brede forlik. Det gjør at alle må gi litt. Men det også en av grunnene til at vi klarer å ta noen overordnede, ansvarlige politiske valg som viktige for fremtiden. Det veldig fint, vi kunne jo alle klappet oss selv på ryggen og sagt at vi kjører i dag verdens flotteste pensjonsbil, men det hjelper fryktelig lite hvis du på vei mot murveggen på første klasse. Og det jo det i realiteten står om. Enten så vi nødt til å endre pensjonssystemet vårt, eller så vi nødt til å ta dramatiske kutt en gang i fremtiden. La det være helt klart, og det viktig at folk også klar over det. Vi kunne selvfølgelig beholdt det gamle pensjonssystemet, men da måtte vi gjort noe annet. Da måtte vi enten økt skattene, kuttet dramatisk i nivået på pensjoner, eller kuttet dramatisk i andre ting. Når pensjonsreformen, selv om den ikke alltid pen å se på, når den allikevel den viktigste velferdsreformen som vi har fått de siste årene, så skyldes det nettopp det at den gjør at pensjonssystemet kan være bærekraftig i fremtiden. Det gjør at for mine barn og mine barnebarn og alle andres barn og barnebarn, så trenger ikke de å stå overfor valget. Skal vi kutte pensjoner, øke skattene, eller skal vi sørge for å ha et bærekraftig pensjonssystem? Det valget har vi gjort lettere i dag, og det jeg, president, stolt av at Høyre har vært med på. Det brede pensjonsforliket en forutsetning for bærekraften i pensjonssystemet, at det skal bevares de kommende generasjoner. Jeg har lyst til å bruke den resterende taletiden min på å reflektere litt over skrittene vi har gjort tidligere, og også litt over skrittene vi skal ta videre. Vi har jo de siste årene beveget oss stadig lenger bort fra det pensjonskommisjonen med Sigbjørn Johnsen i spissen la fram som sin anbefaling. Sigbjørn Johnsen jo en grei finansminister. Jeg må si han var en framifrå leder av pensjonskommisjonen. Jeg må si, president, at av og til skulle jeg ønske at Sigbjørn Johnsen kunne høre mer på Sigbjørn Johnsen. Da tror jeg mye i norsk politikk ville vært bedre. Pensjonskommisjonen anbefalte klart og tydelig et nytt pensjonssystem med en fleksibel pensjonsalder for alle, fra 62 til 67 år. Dette skulle være til erstatning for AFP, som ikke gjelder alle. I dag har vi en pensjonsløsning hvor alle kan gå av tidlig, men hvor noen får mer for å gå tidlig av enn andre. Pensjonskommisjonen anbefalte også en løsning med forenkling av tjenestepensjonmodellene i offentlig sektor, samt fondering av Statens pensjonskasse. I dag vedtar vi en løsning som ikke i utgangspunktet bidrar til forenkling, men som gir en mulighet, en veldig viktig mulighet, til dette på sikt. Fonderingen derimot fremdeles ikke kommet inn. President, listen kunne blitt gjort lenger, men jeg skal ikke sette Sigbjørn Johnsen i forlegenhet ved å skryte mer av hans tidligere bragder. Høyre har siden begynnelsen av 1990-tallet vært for at de offentlige tjenestepensjonmodellene skal endres fra bruttoløsninger til nettoløsninger.
Når vi i dag ikke bare stemmer for flertallets løsning i denne saken, altså vår løsning som vi har blitt med på i denne saken, men i tillegg tilfreds med det kompromiss som regjeringspartiene har kommet oss i møte med, så det ikke minst fordi forlikspartiene klart og tydelig sier at den fremtidige pensjonsmodellen i offentlig sektor bør være en nettobasert påslagsmodell. Jeg håper og forventer at regjeringen ut fra dette opplever å ha tilstrekkelig ryggdekning for å kunne jobbe for en slik løsning. Jeg håper også og forventer at arbeidstakerorganisasjonene fanger opp det sterke signalet fra Stortingets flertall, selv om jeg selvfølgelig har respekt for arbeidsdelingen mellom Stortinget og arbeidstakerorganisasjonene. Hva det vi egentlig snakker om? Vi ønsker et godt pensjonssystem som sikrer tryggheten til befolkningen og forutsigbarhet i de økonomiske betingelsene. Vi ønsker et pensjonssystem som belønner arbeidsinnsats, hvor det virkelig skal lønne seg å jobbe. Det gjennom innretningen i pensjonsmodellene vi kan få dette til. Nettopp derfor det, som vi politikere av og til sier, et sentralt arbeidsinsentiv når økt arbeidsinnsats gir økt pensjon ned til første krone. Eller sagt på en annen måte, at det alltid lønner seg å jobbe. Og så har det vært to humper i veien. Det første har vært spørsmålet om grunnlovsvern. Og der har vår holdning vært helt klar. Og det at det et juridisk spørsmål, grunnlovsvernet. Vi som politikere må anta at regjeringen har tatt de beste vurderinger, basert på best tilgjengelig informasjon, og på den måten legge fram tilstrekkelig og god nok informasjon til Stortinget, til at vi kan si at vi mener at det vedtaket vi fatter innenfor det Grunnloven sier. Det andre at vi i komitébehandlingen hovedsakelig har jobbet med å avdempe noen veldig uheldige, og etter hva jeg forstår også utilsiktede, konsekvenser av regjeringens forslag i proposisjonen. Fra Høyres side har det alltid vært to sentrale poenger i arbeidet med pensjonsreformen. For det første må det være at arbeidet alltid gjelder alle. For det andre så må det være at grunnleggende premiss å sørge for at forutsigbarhet for de som står i en fase av arbeidslivet hvor pensjonering vurderes. Det rett og slett ikke rimelig å gjøre dramatiske endringer i forutsetningene for dem som vurderer å gå av med pensjon kort tid etter at Stortinget har endret lovverket. Proposisjonen slik regjeringen la den frem, ga dessverre enkelte slike utfall. Særlig for grupper av arbeidstakere som jobber i såkalte fristilte statlige virksomheter. Ja, det var jo nesten sånn, at man kunne si at deler av de som AFP egentlig var skapt for, sliterne, ville kommet veldig dårlig ut, dramatisk dårlig ut, nettopp på grunn av noen av overgangsordningene som var lagt frem. Å gjøre tilpassninger i samordningsløsningen, ta tida til hjelp, la andre ordninger komme inn i stedet, har vi klart å komme fram til en løsning hvor det ikke skjer. Hva bakgrunnen for de utfordringene regjeringen og Stortinget i dag har med tjenestepensjonsordningene i offentlig sektor? Det verdt å dvele litt ved historien til slutt. Det var i sin tid Arbeiderpartiet som tvang gjennom noen av de formuleringene som gjorde ting vanskelig i denne runden, nemlig de som gjaldt bruttoordningene i offentlig sektor. Det var også Arbeiderpartiet som i sin tid fikk gjennom formuleringer om videreføring av statens tilskudd til AFP i privat sektor, noe som også har bidratt til å gjøre dagens behandling mer komplisert. Vi husker vel alle, i hvert fall noen av oss, TV-dokumentaren om statsminister Jens Stoltenberg, da han ringte daværende LO-leder Gerd Liv Valla og sa «Vi fikk gjennomslag for alt». I dag vel forholdet dem imellom noe mindre hjertelig, men det får være en annen diskusjon. Hvorfor nevner jeg dette? Jo, først og fremst fordi vi bør huske at kompliserte spørsmål sjelden tjener på å imøtekomme enkle, populistiske løsninger. Tar man snarveier tidlig, kommer de alltid igjen som større problemer. Det har de også gjort i dette tilfellet. At vi i dag behandler en innstilling som peker i retning av en ny forståelse mellom forlikspartene om behovet for en nettobasert løsning, sett i dette lyset en slags realitetsinnrømmelse fra regjeringspartiene, en innrømmelse som Høyre setter stor pris på. Vi skulle gjerne unngått de 5 tapte årene
for enighet på dette området. Men det er allikevel bedre å komme til en rett løsning sent enn å tviholde på en gal løsning for all fremtid. For det er pensjonssystemet vi her behandler, som er det viktigste for å bevare bærekraften i velferdssystemet for våre etterkommere, og for å sikre at det alltid lønner seg å jobbe.